Yes, what? God dag, og velkommen til Lindalandet. I dag skal vi ta det lille hønsehuset. Bare rense litt og gi det litt ny flis. For nå hønene får lov å bruke begge hønsehusene, både det store og det lille. Og så kan vi sperre av da, hvis vi har noe kyllinger eller noe sånn en gang. Men foreløpig så får de bruke begge to. Og det trives de med. Så derfor skal jeg få tømt det og fylt opp en ny flis. Så da er det bare å sette i gang da. Ja, da, pass. Ja, du skal ikke være med inn her. Vær der. Ja, vær der. Dette er jo en tomannsjobb egentlig, men akkurat nå var gårdsgutten litt opptatt med andre ting. Ja, du har veldig lyst til å inn her. Ja, men det kan du ikke. Det kan du ikke, skjønner du. Det kan du ikke. Nei. Ok, vi får hente noe å feie med og spa med. Ja, dere er fine da. Jeg har også tatt med meg en sånn skrape. Tilfelle det er noe jeg kan skrape bort. Og det er det jo alltid i et hønsehus. Og her for eksempel. Yes, godt. Her var det en fersk bæsj. Jeg skal prøve å sette til bare under trappa. Han er jo for høy da. Det er jo typisk. Ja, nei, da får vi gjøre på den tungvinte måten. Burde hatt en litt større spade. Men vi knekker jo alle spadene vi har. Men snømokka, den kan jeg gå og hente. Sånn. Det er jo bra det ikke er snø jeg trenger den til nå, for det hadde vært litt trist. I hvert fall på denne årstida. Ok. Da blir det litt lettere. Men siden jeg forstyrret disse stakkars hønene litt, så kan jeg jo få gå og gi dem noen godis da. Hønene er veldig glad i reddiker. Så derfor så setter jeg reddiker som faktisk er bare til hønene. Så jeg lar de gro litt godt. Så blir vi sånn store og nesten går i stokk. Og så, ja... Er det noen som er glad i reddiker her, eller? Hæ? Ja, dere skal få. Vi får ta dem rundt. Skal vi se om det er noen som blir glad. Dup, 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 dup. Ja, kom da. Ja, nå snakker jeg til dem som de var valper. Tuppene. Ja. Åh, det var godt. Ja, se der. Ja, dette var ikke dumt. Kan de kose seg med det. Nå skal jeg fortsette her, jeg. Det er ikke så stort, så det er jo fort gjort. Jeg vet ikke hvem som blir først ferdig, jeg. Dem eller meg. Ja, jeg får sette i gang, ellers så er jeg redd for at de vinner. Pass meg, så ikke brannvesenet kommer.
Kanskje de tror det brann her. Og så har vi sånne brett under der, for de sitter jo her på vagla. Om det noe nødvendig, den bæsjer jo egentlig overalt, men... Jeg tror jeg kanskje må tømme det her. Ja, det det å få ut det av porten. Alene, når hun sitter der. For hun har jo lyst på de der. Jeg kan jo bare sette det opp på terrassen, men det har jo ikke du lyst til. Det hender jo du lystrer hvis jeg sier at du skal vente et sted. Men det jo ikke alltid. Pass. Skal du vente her? Sitt. Bli. Ada. Åja. Vær der. Ja, vær der. Nei, opp. Vær der. Ja, vær der. Å, bra! Du dyktig jente, da. Hæ? Du dyktig jente. Ja, det du. Hæ? Da ble det ikke noe hønefrikassé på deg. Skal vi gå og tømme, da? Da må vi gå helt rundt. Rundt der, og rundt, og rundt, og rundt. Og rundt, sånn at vi kommer helt på andre siden der. For det nytter jo ikke å gå inn der. For grønnsakshagen jo stengt. Selv om det en port her, så tar jeg heller å gå rundt. I stedet for å slåss med den porten. Nei, her var det en kvisthaug. Jøss. Ja, den har vi ikke sett før. Man tror når vi får tid til å rydde bort den. Ja. Den som lever får se. Nå det litt sånn gjengrodd her, så da tar vi bare fart, og så håper vi at det kan tømmes inn i her. Au! Da var det brennesle. Det var ett glass. Men det jo ikke et helt igjen, da. Det bare et lite et. Da får vi gå og tømme resten. Men nå mistenker jeg at hønene vant den konkurransen, faktisk. For jeg tror de har spist opp reddikene. Og jeg ikke ferdig med hønsehuset. Nå jo trillebåra tom, så da det jo lettere å få den gjennom her. Så slipper jeg å gå helt rundt. Jeg jo egentlig ikke lat av meg, men vi gjør det, da. Det jo den der teltsen der. Dette gikk jo akkurat. Vi hekte den på igjen. Vi får ta med et par reddiker til. Da blir noen fornøyd. I learned it from my granddad on a dinner porch swing. He could make a sound like a det jo alltid koselig med lykkelige høner, da. One little lie turned into legend by the third glass of tea. Der, Ada. And I sat there wide-eyed, begging, say it again to me. Halla? He dere said, der? baby, if you want 'em, you gotta paint the room, give 'em dust on your boots and a moon in June. Keep the names real close, keep the truth inside. Let the good part linger, let the hurt part bite. Tell it like you lived. Nei, nå får jeg gjøre meg ferdig. Dette har vi ikke tid til. Vi har mye annet å gjøre også. Vi skal jo bygge en liten bygning også, et lite uthus, som vi kan slynge honningen vår i. Den står der borte. Ja, nei, det bare å sette i gang og bli ferdig. Jeg tror vi kan begynne å se oss fornøyd nå, altså. Da det bare å gå og hente flis, da, og fylle opp. Der det flymaskin igjen. Ja, det ikke så mye flytrafikk her, heldigvis. Så jeg glad at vi ikke bor nede ved Gardermoen.
trade my old worries for a front seat. Det pulveret jeg skal strø inn i hønsehuset heter Stalosan, og det strør jeg bare direkte opp på flisa. Og det faktisk med å holde det mer hygienisk inn i hønsehuset. Så kan vi jo lese litt bak her hva det står. Det miljøforbedringsmiddel til vedvarende desinfeksjon og forbedring av stallklima, eller hønsehuset da. Og effekten dokumentert, står det. Så da må vi tro på det. Og så det et pulver da som strøs direkte i stallen, eller hos oss hønsehuset. Fukt absorberes og utvikling av ammoniakk og svovelbrinte. Jeg vet ikke hva brinte men minimeres. Så ja, dette kan anbefales. Så tar vi litt inn i verpekassa. Det godt med masse flis. Masse ren flis. Du har sikkert hatt på seg munnen din når du holder på med dette. Det jo mye støv. Det verre ting å puste inn. Da skal jeg fylle opp med litt mer skjellsand. Må få strekke ryggen litt. Sånn, da skal jeg fylle litt oppi den lille koppen her. Så går vi og strør i hønsehuset. Og så tar jeg med meg skjellsand, så vi får fylt opp skjellsand til hønene også. For skjellsand går for kråsen, så de kan kverne på maten sin. Pluss at det kalk, som fint for hønene som legger egg, så at skallet blir solid, tykt og fint. Bare strø litt sånn tynt lag. Og vet du, kan du bare rote ned i flisa, eller så kan jeg gjøre det da. Og det lukter liksom litt sånn, hva skal jeg si? Man lukter liksom at det rent, og det jo meningen nå da. Så det på med lokket. Sånn, da var det hønsehuset tatt. Da kan jeg bare sette tilbake det her. For da vet du hvor vi har det hen. Det greit å ha det inni der. For den her bruker vi jo til å ha under. For når vannet henger, så blir det alltid litt søl. Så for å spare gulvet, så har vi en sånn under. Og for at hønen ikke skal ta den med seg noen sted, da putter vi bare en stein oppi. Da er jeg fornøyd med den jobben her. Og så ble det sånn 50-50, tror jeg, for dem. Jeg skjønner at de ikke har lyst til å spise opp alt godis med en gang. Så det ble uavgjort, ikke sant, ja da. Og du har vært flink å hjelpe til å passe på. Så, da var det gjort. Så nå føler jeg meg litt sånn støvet og ja, litt sånn der. Men jobben er gjort. Og så da er det bare å begynne på neste prosjekt, eller neste oppgave, eller ja, det er alltid noe å finne på her. Så tusen takk for at du så på. Håper dette kan inspirere noen av dere til å ta hønsehuset i dag, kanskje. Ja, og så husk, vi blir alltid glad for en tommel opp. Ikke sant, ja da? Alltid glad for en tommel opp. Tusen takk til alle som ser på. Tusen takk til alle dere som abonnerer. Og til du som ikke abonnerer. Hvis du liker det du ser, så abonner. Koster ingenting. Fortsatt ingenting. Så da håper jeg vi ses i neste video. Ja, vi får jobbe på vi. Ja, vi får jobbe på. Takk for nå. Ha det.